Hei, mitt navn Tor Egeleik, og jeg har lyst til å dele et ord med dere som jeg fikk av Herren i juli, 18. juli 2020. Jeg vil at du skal tale til mitt folk. La det lyde fra hustakene. Rop av strupen og spar ikke. Tiden er knapp, og dommen kommer, og den vil ikke bli holdt tilbake. Forbered dere på lidelse og forfølgelse. Forbered dere på harde tider, hvor alt dere kjenner vil bli snudd på hodet. Mitt ord har forberedt dere på kriger og rykter om kriger, hungersnød, pest og jordskjelv både her og der. Har dere tatt det innover dere? Har dere forestilt dere at dette kan komme i deres generasjon? Jeg har utvalgt denne generasjonen til å fullføre mitt oppdrag, men alt for mange er opptatt med denne verdens bekymringer og har ikke øvd opp troen og tar ikke mitt ord på alvor. Alt mitt ord skal bli oppfylt, og har jeg ikke sagt at ikke en tøddel av mitt ord skal forgå. Dere som har ører å høre med, forbered dere på åndelig strid. Gå i forbønn for de fortapte får av Israels hus, og da mener jeg de sanne jøder som er omskåret på hjertet, og det er dere, mine barn. Be om at de må våkne av rusen. Be om at de vender om før det er for sent. Snart vil det ikke lenger finnes rom for omvendelse, for dørene lukkes og hjertene forherdes. Dere som har søkt tilflukt i den høyeste skjul, vær beredt og søk inn til mitt hjerte, slik at dere er forberedt på det som kommer. Snart vil dere få en ny mantel av åndelig salvelse, og dere vil bevege dere i min kraft på en måte som verden ikke har sett siden den første kristne tid. La ikke ventetiden trøtte dere ut, men søk mitt ansikt og det så mye mer som dere ser at dagen nærmer seg. Den som venter på meg får ny kraft og løfter vinger som ørnen. Mørket kommer over jorden, og stort mørke over folkeslagene. Stå opp, bli lys, og la Kristus lyse for dere. Når dere ser alt dette skje, da løft hodet deres og se opp, for deres forløsning nærmer seg. Gjør dere rede, min brud. Rens hjertene deres, for jeg kommer snart, og min lønn er med meg. Din frelser og venn, Jesus Kristus.